Ok, da tror jeg vi starter på en. Så vi har altså den oppgaven som jeg har skrevet opp igjen her. Der vi har to kuler med masse 1,5 gram som henger i en vinkel slik som den her på grunn av elektrisk frastøtning, og så ønsker vi å finne ladningen. Og da har vi kommet så langt som til å tegne opp et diagram her. Og vi var enige om at summen av kreftene den må nødvendigvis være null. Og så visste vi at den eneste av disse kreftene her som vi egentlig vet, det er gravitasjonskraften, som er mg. Så vet vi at den totale kreften i y-retning, den skal være lik null. De totale kreftene i y-retning er også lik summen av alle krefter som virker i y-retning, som altså er lik snorkraften i y-retning, som virker oppover her, minus tyngdekraften som virker nedover. Slik. Det medfører jo da at disse her to må være like, hvis det der skal bli null. Så det betyr at FSY er lik MG. Så hvis dette er snorkraften, så har vi FSY oppover her. Så har vi den vinkelen der, 30 grader. Og så har vi FSX bortover her. Og da er det slik at FSY, den er lik FS gange kosinus til en vinkel, som betyr at FS er lik FSY gange 1 over kosinus til en vinkel. Så her har vi snorkraften, fordi vi vet den der, den er lik mg, og vi har et vinkel, den 30 grader. Så FS er lik mg delt på kosinus 30 grader, og det blir altså lik 0,017 newton. Og så videre, da har vi regnet ut snorkraften her, og det neste vi må gjøre da, er å regne ut x-komponenten av snorkraften, og da finner vi den elektriske kraften, fordi de to må være like store. Og x-komponenten til snorkraften, den er jo lik snorkraften gange sinus til vinkelen. Da ser vi for så vidt da, at her kunne vi egentlig sagt at det her blir, hvis vi setter inn det uttrykket der, for den der, så blir det egentlig lik mg gange tangens til den vinkelen. Så vi kunne vel egentlig hoppe over det skrittet med å regne ut sånn kraften. Men om vi gjør det, er det ikke spiller ingen rolle. Det her blir i alle fall lik 0,000. 85 newton. Og så vet vi videre at den totale kraften i x-retning skal være null. Og den totale kraften i x-retning, den er jo da lik den elektriske kraften som peker hit over, og snorkraften av sin x-komponent. Da har vi regnet ut den elektriske kraften. Og da kan vi sette inn i Coulombs lov for å finne ladningen, fordi vi vet avstanden mellom dem, den fant vi ut.
var 10 centimeter. Det var et kraft da, så da kan vi finne ladningen. Så vi vet altså at newton, det skal være lik 1 over 4 pi epsilon 0 gange Q1 delt på 0,1 meter I andre. Så Q lik kvadratrota av 0,0085 newton gange 4 pi epsilon 0 gange 0,1 meter I andre. Og hvis vi setter inn tall og regner ut, så får vi 9,7 gange 10 minus 18 kulomb. Og som jeg sa innledningsvis, så dette en forholdsvis, ja, det en nokså klassisk oppgave med ladning og kulombslov og slik ting. Du må gå litt om vei og sånn, fordi I den første oppgaven vi så på, så oppgave kraften. Men det jo mer sannsynlig at du ser på et slikt system, og så kan du måle vinkelen og massen, kanskje, enn at du måler kraften direkte. En lignende, kanskje mer interessant oppgave, kan du si, hvis vi har... to svarte hull, som henger her, over jorda, sånn. I en avstand på en høyde på et eller annet. Og så har vi to svarte hull som kan henge hver sin magiske, uendelig sterke tråd. Og så har de en eller annen vinkel, og så må man regne ut massen. Og det blir en mer innviklet oppgave, fordi da vil kraften I den retningen også være avhengig av massen. Da. Så jeg hadde litt lyst til å lage en slik oppgave til eksamen, men det kanskje litt sånn halvtvilsomt å bruke magiske, uendelig sterke tråder og sånne ting som her. Jeg vet ikke. Ja, vi får se. Gjennom kapittel 16, som omtrent, med unntak av 16.5, som handler litt om ledere og isolatorer. Men det skal vi komme tilbake til når vi kommer til kretser og strøm og ledningsevne og sånne ting, så vi hopper over det inntil videre, og så kommer vi tilbake til alt som står der. Det så mye tøys også I det kapittelet. Så da går vi til neste tema, som elektrisk felt. Og det avsnitt 17.1 til 17.2. Ja, da det slik at en ladning den omgir seg med et elektrisk felt. Hvis du har en punktladning med ladning Q, så vil styrken på det feltet, elektrisk felt, kaller vi gjerne E, styrken til E-feltet, den vil være lik 1 over 4 pi epsilon 0 gange ladningen til denne partikkelen delt på R I andre. Og det feltet, det vil ha en retning. Det vil peke utover hvis det en positiv ladet partikkel, og det vil peke innover hvis det en negativ ladet partikkel. Det kan vi skrive for så vidt da, på, vi kan skrive opp det feltet en ligning her på vektorform. Der R-hatt, det enhetsvektoren I R-retning. Så det betyr at hvis vi hvis vi det punktet der for eksempel, så R-hatt, det en vektor som har lengde 1, det derfor den enhetsvektoren, og som peker bort fra ladningen som vi ser på. Ja, den peker alltid bort fra ladningen. Så ser vi at hvis vi har positiv ladning her,
så vill ju krafta eller så vill fältet peka I samma riktning. Men så gör negativ laddning så får ett negativt fortegn och då vill fältet peka I motsatt riktning så vill fältet peka inover här. Fältet, det elektriska fältet, det är ju knyttet samman med den elektriska kraften naturligtvis. Vi ser att det liknar ju väldigt på Coulombs lov det som vi skapade. Den enda skillnaden är att vi har bara en Q istället för två. Så det är alltså lik att den elektriska kraften på en partikel den är lik laddningen till den partikeln. Gange det elektriska fältet. Vi kan till och med hiva på vektor här. Gange det elektriska fältet I det punkten vi ser på. Så hvis vi for eksempel har en ladning Q1 og en ladning Q2, så ønsker vi å finne den elektriske kraften mellom denne partiklen. Vel, da kan vi, hvis vi begynner med å regne ut feltet rundt denne, feltet rundt denne, den vil jo da være lik 1 over 4 pi. Epsilon 0 gange Q1, fordi det den vi ser på feltet fra, delt på R I andre. Og hvis vi da ønsker å finne kraften på partikkel nummer 2, så vil den være lik F2 som lik Q2 gange feltet fra den andre partikkelen. Og da ser vi at det blir jo lik Grunnen til at vi trenger uttrykket her at det ikke alltid vi ser på feltet rundt en punktpartikkel. Vi skal senere se på feltet mellom to ladet plater. Og da det veldig greit å regne ut kraften på den måten her. Spørsmål? Er det I andre? Ja, der. Oi, ups. Ja, nei, det skal være... Ufta. Det noen andre som så på notatene mine her, som påstod at når jeg skriver R2, så ser det ut som jeg skriver kvadratrota av 2. Så jeg får bare, dere får bare unnskylde, og så det greit at dere sier fra det. Jeg tar meg ikke nær av det. Jeg har kultivert en stygg håndskrift helt siden barneskolen, og læreren min sa at jeg måtte legge meg til en finere håndskrift. Så. Jeg hadde en mattelærer på videregående en gang. Han var sikkert 65 år eller noe sånt. Snakket. Så stod han og skrev på tavla, så knakk krittet. Så datt krittbiten ned, og så snudde han seg I lufta og spente krittbiten på heil volley, som man sier. Det var ganske imponerende, egentlig. Det mest spenste, og for så vidt det eneste spenste jeg noen gang har sett han gjøre. Jeg bare kom på det når jeg nesten greide å ta svampen der. Ok. Så da har vi altså sett sammenhengen mellom elektrisk felt, og elektrisk kraft. Da det slik at det elektriske feltet det har også en enhet. Enhet for elektrisk felt den Newton per Coulomb. Det med felt det kanskje litt sånn det litt diffust. Det ikke fullt så håndfast som kraft. Men det logisk oppbygd alt sammen. Det går forhåpentligvis også an å snakke om et gravitasjonsfelt, så jeg usikker på hvorfor boka vi ikke gjør det. Men vi ser altså at hvis vi har den her, som enheten Newton per Coulomb, så ganger vi med en annen ladning, den har jo enhet Coulomb, så får vi ut et svar I Newton, som enheten for kraft. Så det grunnen til at felt har enhet Newton per Coulomb. Når vi snakker om felt, så det ganske vanlig å tegne noe som kalles for feltlinje. Så
som viser hvordan feltet går. Jeg tegnet vel så vidt feltlinjen når vi snakket om gravitasjonsfelt, når jeg argumenterte for hvorfor feltet faller av som en over her I andre. Eller hvorfor kraften faller av som en over her I andre. Men det mer utbrent enn andre med elektrisk kraft, elektrisk felt. Da det altså slik at hvis vi har en ladning som positiv, så går det feltlinja ut fra den ladningen. Og den peker alltid ut fra en positiv ladning og inn mot en negativ ladning. Grunnen til at det slik, det at retningen til feltlinjen, den forteller oss hvilken retning en positiv ladning vil bli akselerert I, hvis vi plasserer den et eller annet sted her. Så hvis vi plasserer en positiv ladning her, et proton for eksempel, så vil det bli akselerert bort fra den positive ladningen her, fra støtes, og derfor peker feltlinjen utover. Og I motsatt fall, hvis vi hadde hatt en negativ ladning, så ville feltlinjen peke innover. Og da det slik da at hvor mange feltlinjer du tegner, det på en måte opp til deg selv. Men du må følge en regel som sier at en like store ladninger må alltid få like mange feltlinjer. Så hvis du har en ladning på pluss Q, som gir 8 feltlinjer, og så har du en annen ladning på minus Q, så må den ladningen på minus Q også ha 8 feltlinjer. Og hvis den har minus 2 Q, så må den ha 16 feltlinjer, og så videre. Så hvis vi tegner en landing på minus Q her borte, skal vi tegne det som kalles feltet, eller det som felt til en dipol. Og så det slik at en feltlinje kan kun oppstå eller slutte på en ladning. Så hvis vi har en ladning på pluss Q her, så vil feltlinjen peke bort fra den, og den vil peke inn mot den ladningen som minus Q. Så har vi en feltlinje som starter slik omtrent. Så har vi en feltlinje som skal komme inn slik omtrent. Den blir knyttet sammen sånn. Og tilsvarende der. Omtrent slik ser feltet rundt en dipol ut, og en dipol altså en ting som har en positiv og en negativ ende. Det mange molekyler, for eksempel, ikke min, som dipoler, fordi de har en positiv ende og en negativ ende. Da har vi stort sett frem til nå, så har vi sett på felt fra punktpartikler og kraft mellom punktpartikler og sånne ting. Men det jo ikke alltid vi driver med punktpartikler. Det jo litt begrenset hva man kan bruke punktpartikler til, egentlig. Så neste vi skal se på, det feltet fra en ladet plate. Så vi tenker oss at vi har en forholdsvis stor plate. Og den har ladning pluss Q. Og så ønsker vi å finne ut hvordan feltet ser ut fra den platen her. Og hvis vi antar da at den platen her uendelig stor, for å gjøre det enkelt, så det jo åpenbart at den må ha feltlinjer som går ut fra den platen her. Men vi vet ikke egentlig retningen på feltet. Men da må vi bruke superposisjonsprinsippet. Slik at hvis vi I det punktet der, for eksempel, Og så ser vi på kraften fra en liten bit av plata der. Så vil den peke I den retningen der. Elektrisk kraften, hvis vi har en positiv testladning her. Pluss Q.
Så ser vi på kanskje kraften fra en liten bit av platen der, og en liten bit av platen der. Da det slik at kraften fra den vil ha den retningen, og kraften fra den vil ha den retningen. Og hvis vi tar to små biter som like store og som like langt fra midten her, så vil jo da den y-komponenten av den der akkurat oppheve y-komponenten av den der. For den vil være like store. Den og den. Skal vi se at den er slik, kanskje. Sånn. Så den gir en, et bidrag til kraften som peker I den retningen der. Summen. Hvis vi går frem da slik og ser på biter parvis utover, og så plata uendelig stor, så vil jo da alltid kraften I den retningen, og kraften I den retningen vil alltid kansellere hverandre, slik at det ender opp med en kraft som kun peker I den retningen der. Det virker rimelig, ikke sant? Ja. Så det vi har argumentert for da, rett og slett at feltet fra en uendelig stor ladeplate, det ser rett og slett slik ut. Det går vinkelrett utover fra plata I begge retninger. Og siden feltlinjene går vinkelrett og beint utover, så vil det alltid være like mange feltlinjer per areal, uansett hvor langt unna vi Altså om vi der, eller om vi her borte. Så vil det være like mange feltlinjer per areal, og det betyr at feltet vil være like sterkt. Og det igjen betyr at kraften vil være like sterk. Så den elektriske kraften vil være like sterk uansett hvor langt unna vi et slikt plan. Og det høres litt tvilsomt ut at kraften like sterk uansett. Men det gjelder bare kun, altså det gjelder kun hvis det planet her uendelig stort. Det høres litt billig ut å argumentere slik, men man kan regne ut med integralgreier og vise at det her stemmer. I virkeligheten så kan vi selvfølgelig ikke ha en uendelig stor plate. Og derfor vil heller kraften fra en endelig plate vil jo avta med avstanden. Men hvis vi har en plate på en viss størrelse, og vi forholdsvis nært plata, slik at vi et punkt der den avstanden der mye mindre enn utstrekningen av plata, og vi ikke nær kanten på plata, så vil det være en god tilnærmelse. At feltet konstant, og vinkelrett ut fra plata. Jeg skal egne en del oppgaver med det her, både nå og for så vidt senere. Vi kommer tilbake til det her. Skal vi se. Det var feltet fra en uendelig stor ladeplate. Så ser vi på feltet fra to. Så hvis vi har en plate med ladning pluss Q. Og en annen plate med ladning minus Q. Så det slik at den her Den har da et felt som går utover slik som den her. Sånn. Den her, og det her går forstått utover I begge retninger. Den her har et felt som går innover slik som den her. Og så har den et felt som går innover Det feltet som går utover fra denne platen her, det strekker seg for så vidt også bort hit. Der står det minus Q. Det feltet der, det strekker seg også bort hit. Så skal vi tegne det her borte, så blir det slik. Og feltet fra denne platen her, det strekker seg også bort hit. Og ser slik ut. En kjemperotete figur. Men det som poenget her, at her, mellom platene, så peker feltlinjen fra den platen her I den retningen, og feltlinjen fra den platen her peker I den retningen. Så det gir et felt, et totalfelt, I den retningen der. Her borte, så har vi linjen fra den platen her, på den positive platen, som peker bortover sånn, og linjen fra den negative platen, som peker innover sånn. Og de vil være akkurat like mange, hvis den der like stor, men motsatt av den.
Så det betyr at feltet her borte blir 0, fordi akkurat den der akkurat opphøyer hverandre. Og tilsvarende her. Her har vi like mange feltlinjer, men den peker I motsatt retning. Så her også, feltet 0. Ja, så resultatet av det her. Hvis vi har to flater med positiv og, minus, positiv og negativ landing, så vil feltet rett og slett se slik ut. Det vil peke fra den positive flaten til den negative. Det betyr altså at hvis vi tar en positiv landing og putter den mellom her, så vil den bli frastøtt fra den platen der og tiltrukket til den. Så den vil bevege seg bortover slik. Spørsmål? Ikke hvis vi antar at de store I forhold til avstanden mellom platene. Fordi da vil feltet være like stort uansett avstand. Den antakelsen gjelder jo ikke alltid, selvfølgelig. Og det betyr at når vi nær kantene her nå, så vil feltet begynne å se litt mer sånn ut. Det kalles fringe field på engelsk, tror jeg. Jeg ikke sikker på hva det kalles på norsk. Men hvis vi har to plater som store I forhold til avstanden mellom dem, så vil vi, så lenge vi mellom platene, og ikke nær enden, så vil feltet være beint fra den ene mot den andre, og like stort overalt. Ja, så da har vi funnet retningen på feltet, men vi vet fortsatt ikke hvor stort det Og for å finne det, så må vi bruke noe som heter Gauss lov. Ja, vi skal ikke gå så fryktelig detaljert inn I det, men først så må vi definere ladningstettheten til en sånn plate. Og ladningstettheten, den da ladningen på plata, eller jeg kan holde meg til stor Q, kanskje. Delt på arealet av platen. Så det altså enhet. Kolumb per kvadratmeter. Det ladningstettheten, og da det slik at ja. Sigma. Den ladningstetthet. Ja, og da det slik at det elektriske feltet fra en uendelig stor flateplate, det lik ladningstettheten delt på 2 ganger epsilon 0. Det går forslutt an å vise ved å, ja, det går an å vise på forskjellige måter. Man kan... Det som jeg gjorde her når jeg tegnet opp krefter og piler og slik ting, hvis man gjør det matematisk, at man integrerer opp resultatet fra hele platen, så får man det svaret der. Så det en måte å vise det på. De som ivrigst på flerdimensional integral kan gjøre det. Det ikke så veldig vanskelig egentlig, hvis man deler opp platen riktig. Så det altså for en plate. Så mellom her så vil feltet bidraget fra den platen der, det vil være så stort. Så har vi I tillegg en feltbidraget fra den platen her, som også vil være så stort, og som vil peke I samme retning. Så det betyr at feltet mellom to plater det vil være lik det dobbelte der, så det vil være lik ladningstettheten delt på epsilon 0. Og det forutsetter at ladningen like stor på begge flatene, og dermed at ladningstettheten like stor. Her et viktig resultat, som vi kommer til å komme tilbake til. For å finne det,
Jeg sa at det her følte fra en plate. Så følte fra den så stort. Og følte fra den også så stort. Og siden følte fra den der peker bort fra den positive platen. Og følte fra den her peker mot den negative platen. Så har de samme retning. Så legger jeg dem sammen. Så hvis vi tar en del på 2 epsilon 0 pluss en del på 2 epsilon 0, så får vi en del på epsilon 0. Nei, sigma mener jeg. Så jeg bare la dem sammen. Ok, vi kan ta et annet resultat som kanskje litt mindre viktig, men greit nok å ta med. Det så der var feltet for en ladet plate. Hvis vi tenker oss at vi har en ladet streng, en metallstang med ladning på, for eksempel, så vil feltet fra den, det vil alltid peke, hvis jeg prøver på litt sånn fancy 3D-tegning, så vil jeg alltid peke utover, radielt, fra denne strengen. Så det vil ikke peke langs strengen slik, og ikke langs slik. Så det her skal jeg egentlig, jeg kan tegne, hvis jeg tegner ovenifra, så ser strengen slik ut, og så peker jeg alltid feltet utover slik. Ikke langs strengen. Og argumentet er akkurat det samme som i sted, at hvis den strengen her uendelig lang, så vil kraften fra den biten av strengen vil for så vidt peke ditover, men kraften fra den biten av strengen vil peke akkurat like mye ditover. Så summen blir rett opp. Hvis vi sier at ladningstettheten igjen til strengen, selv om det blir litt andre enheter, ladningen er delt på lengden av strengen. Så det er en annen type ladningstetthet. Det er noe ladning per meter, i stedet for ladning per kvadratmeter. Så vil elektriske feltet. Det vil være lik 1 over 2 pi epsilon 0 ganger lambda delt på r. Og da er det r, og ikke r i andre. Grunnen til at det ikke er i andre er at det feltet her brer seg kun utover i 2 dimensjoner, ikke i 3. Så da er det, ja, det er vel effektivt sett omkretsen av en sirkel vi deler på r, i stedet for overflata av en kule. Det her er ikke så viktig. Det her er veldig viktig. Og derfor skal vi regne et eksempel på det her med plata. Så hvis vi tenker oss at vi har 2 plata. En sånn annen halvveis vellykka 3D-tegninger. Og så har vi et elektron som befinner seg mellom den platen. Det er altså ladning minus E. Og den platen har ladning pluss E, og den ladning pluss Q. Og den platen der har ladning minus Q. Så ønsker vi å finne kraften på dette elektronet. Inn. Kraften på elektronen. Og da trenger vi denne sammenhengen som vi visste i sted, mellom elektrisk felt og kraft. Som den ser jo at hvis vi vet feltene, så kan vi finne kraften. Så det første vi gjør, det er å regne ut det elektriske feltet. Nei, ikke egentlig. Ja, jeg ser at jeg har brukt litt begge deler. Ja, nei, det spiller egentlig ingen rolle. Eller, altså, dem er jo, hvis du bruker begge to i samme oppgave, så betyr de to forskjellige ting. Da er det, du kan kalle den ene stor Q og den andre liten Q. Akkurat som vi brukte stor M og liten M når vi drev med gravitasjon. Men om vi bruker den der og den andre der borte, har ingenting å si. Nei. Ok, så. Vi ønsker å finne det elektriske feltet mellom disse platene her. Og det var det som jeg skrev opp her, som jeg sa var veldig viktig. Så det er altså lik ladningstettheten delt på epsilon 0. Og det er da altså lik ladningstetthet, det er jo lik ladningen, delt på arealet av plata. Så har vi epsilon 0.
Og da setter vi inn kraften. Den finner vi da som ladningen til elektronene, som minus E, gange feltstyrken, som altså Q, delt på A gange epsilon. Nå har jeg ikke satt inn tall her. Det er egentlig med vilje. Det som poenget her, at kraften på et elektron det vel vanskelig å se her, kanskje. Litt bedre. Kraften på et elektron mellom to ladede plater her, det er uavhengig av avstanden fra hver plate. Og det skyldes jo. Feltet er uavhengig av avstanden. Så hvis vi putter elektron mellom to ladede plater, så vil du få en eller annen akselerasjon, og den akselerasjonen vil være konstant, så lenge det befinner seg mellom de to platene. Og det det som prinsippet bak en god gammeldags TV. Om ikke så mange år, så ville sikkert studentene være for unge til å ha sett en god gammeldags TV, helt klart. Men dere har sikkert sett det. En slik med sånn svært rør bak, ja. Det som poenget med en slik TV, det ser i grove trekk sånn ut. Så har man et system av ladeplater her bakken. Den plata der har ladning pluss, og den der har ladning minus. Så har du da et elektron, og det blir da akselerert. Fordi det mellom disse platene her, så får du en akselerasjon, som gir deg en fart bortover slik. Og så har man da her borte to plater, som har ladning kanskje pluss og minus. Ja, det varierer for så vidt. Og da er det slik, ja, at når det elektronene mellom disse to platene her, så vil det bli utsatt for en kraft, og dermed en akselerasjon, som vil svinge. Og i tilfellet her så vil det bli frastøtt av den negative, tiltrukket av den positive. Så det elektronene vil få en fart oppover slik. Og det her prinsippet da, bak en sånn TV, at den bruker ladeplaten til å akselerere elektronene, og så bruker den ladeplaten til å styre disse elektronene. Som da lager en elektronstråle som sveipe over skjermen i en sånn, ja, på en systematisk måte, ved å variere spenningen over her. Og det her skal vi regne oppgave på øving. Og jeg hadde kanskje tenkt å gjøre det i dag, men det ser ikke ut som direkte. Eller kanskje? Ja. Men først skal jeg nevne en ting det her har vært brukt til, som er veldig berømt. Og det å bestemme størrelsen på enhetsladningen. Dette var vel gjort før man visste hva elektronene var, egentlig. For man, opp til sånn begynnelsen av 1900-tallet, så hadde man jo ikke helt klart for seg hva et atom og et elektron og så videre egentlig var. Eller vil si, man antok at ting var laget av atomer, men man visste ikke egentlig hva de var, og man visste ikke hva elektronene var for noe. Så var det en fyr som het Millikan, som gjorde et veldig berømt eksperiment, der han hadde to ladeplater. Som vi sa til å begynne med, så kunne man jo lage ladning og gjøre ting med ladning før man egentlig visste hva det var man gjorde. Så han hadde ladeplater, det var ikke noe problem. Skal vi se. Ja, det må bli motsatt, jeg tenker på. Minus der, og pluss der. Så hadde han sprayer han inn olje, veldig små oljedråper, en dusjeflaske med olje, inn mellom hverna. Og da, hvis disse dråpene her er små nok, da, så vil den bevege seg veldig sakte i luften. Og så viste det seg at når han da justerte spenninger nå, så ville disse oljedråpene her bevege seg oppover eller nedover. Og så viste det seg også, det her gjorde han ved å, ja, skal vi se, du vet jo, hvis du vet volumet til en oljedråpe og tettheten til oljen, så kan du regne ut massen. Det betyr at du kan regne ut tyngdekraften. Sånn at hvis han greide å justere spenningen slik at de akkurat sto i ro, så kunne han finne, så visste han at da måtte jo tyngdekraften være like stor som den elektriske kraften oppover. Og ved å justere det her, og se på mange sånne oljedråper,
kunde han finna ut att de alla sammen hade ett eller annat helt antal av minsta laddning. Och på den måten bestämde han enhetsladdningen. Han fann att det var den minsta laddningen som någon kunde ha. Det var mindre än det, så var det noll. Millikans oljedroppe-experiment. Eller rumt. Jag tror han gjorde det på Cambridge, men jag är inte helt säker. Det var mycket stort som blev gjort på Cambridge i början av 1900-talet. Okej, jag har ett exempel på två slika laddarplata, men jag tror kanske det kommer att ta mer än 4 minuter. Så jag tror vi sparar det till nästa gång. Ivrig nicking där uppe. Ja. Nej, vi tar och sparar det exemplet till nästa gång och så slutar vi av där.